Der har vi jo Einar, og vi kan begynne å snakke med deg, Einar. Du har jo vært med i løypa her med dette avanserte steadicammet ditt. Og... Ja, så nå har vi vært og filmet opp på alle postene. Ja. Og så har jeg brukt DJI Osmo, for det er en sånn stabilizer, en sånn gimbal. Mm-hmm. Så du får alt opp på skjerm. Du bruker bare telefonen din, sant? Og så filmer du mye mer stabilt da, enn et hold kamera. Sannsynligvis har vi sett noe av det allerede i filmen som vi står og ser nå. Ja, ja. Så vi, alle de klipper, eller de fleste klipper som jeg har brukt, de er i filmen, der jeg, ja, der jeg har brukt med gimbal. Stilig. Det gleder meg til å se i den filmen vi ser på nå. Ja. Ja, flott. Don't go.